Velkommen til det aller siste webinaret i vår digitale seminarserie. Tema nå sikkerhet og digital sikkerhet. Vi skal lære av de som kan sikkerhet og beredskap, og av de som har kjent dette på kroppen. Etter foredragene som vi skal få, så det en kort workshop som skal gjøre deg litt bedre rustet til å ta fatt på oppgaven i egen bedrift. Og til workshopen så vil alle få noen spørsmål og gruble litt på før vi tar en runde i fellesskap. Og det kan derfor være lurt å ha et sted å notere seg, tanker og ideer. Og så vil det være frivillig å ta ordet i workshopen. Og kjørereglene enkle. Det å stille spørsmål i Q&A, question and answer, som dere ser rett under, eller i chatten. Så vil vi gi ordet her fra studio. Og vi tar bare korte og oppklarende spørsmål etter hver innleder, og så sparer vi lengre spørsmål og deling av erfaringer til etter innleggene. Her i studio så det Daniel og Johanne og jeg fra samfunnsbedriftene Avfall og Ressurs, som følger med på spørsmål, innspill og diskusjoner. Og vi skal være ferdige til klokken 11.30. I går så vi en reportasje fra Avfall Sør. Vi fikk en litt annerledes arbeidsdag i slutten av januar, og Avfall Sør ble hacket og alle systemer og filer kryptert. Hvordan kan noe slikt se? Hva gjorde Avfall Sør den dagen de kom på jobb, og hva har skjedd etterpå? Kan dette skje hos oss også? Og i dag så har vi med oss Trond Johansen fra Avfall Sør. Og du klar til å dele både skjerm og erfaringen med oss, Trond? Ja, så flott. Det godt å ha deg med. Ditt innlegg det kommer inn på selve kryptoangrepet, men også hva dere gjorde i forkant, og ikke minst hva dere har gjort i etterkant. Vi gleder oss til å høre hva du har å si. Takk for det. Og takk for invitasjonen til å dele våre erfaringer, så får vi håpe at det kan bidra til at andre kan slippe å oppleve det vi har opplevd på det blide Sørland. Som du var inne på, Marianne, så hadde vi en dag i slutten av januar i år, nærmere bestemt onsdag 29. Så gikk vi på jobb som vanlig og trodde vi skulle ha en helt ordinær vanlig arbeidsdag. Men det ble tidlig klart at dette ikke ble en vanlig dag. Mange av våre ansatte ble møtt av den skjermen jeg prøver å dele ut her nå, med melding om at vi var angrepet, hacket, og at filene våre var kryptert. Og det viste seg da at dagen før, 28. januar, så har en så lenge ukjent inntrenger logget seg inn på nettverket vårt etter arbeidsdagens slutt, brukt en drøy time og installert et kryptovirus inne på systemene våre. Da ble det litt arme og bein hos oss. Krisehåndtering. Så først og fremst var det mye fokus på varsling. Rask varsling av alle ansatte. Vi jo en sånn middelstor aktør i norsk målestokk med 4 gjenvinningsstasjoner og et administrasjonssenter. Og fikk varslet alle raskt om at vi måtte slå av alt av PC og trekke ut kabler fra nettverk. Og vi fikk etablert en krisestab i ledergruppa nærmest umiddelbart. Og der handler mye om arbeidet innledningsvis om å få oversikt så fort som mulig. Hva ramma, hva ikke ramma, og hvordan skal vi håndtere dette her? Vi fikk koblet på driftspartneren vår på IT, som har en egen sånn red unit, incident response unit kaller de det, med eksperter som håndterer denne type situasjoner. Så de deltok inn i krisestaben, kom ned på lokasjonen fysisk hos oss, og var på plass en drøy time etter at krisestaben var etablert. Og da fikk vi avdekket at vi hadde sentralbordfunksjon opp og gå som vanlig. Det var ikke så veldig mange måneder før angrepet vi flyttet det fra en lokal server som stod hos oss, og ut på moderne mobilløsning. Så sentralbordfunksjonen fungerte som normalt. Vi hadde Facebook, hjemmesiden vår fungerte som normalt. Og vi hadde intranettløsning, Workplace, som basically er Facebook for bedrifter som fungerte. Så dermed hadde vi forholdsvis gode kommunikasjonsmuligheter, både internt og ut. Heldigvis, det var viktig.
videre så ble det klart at vi hadde tilgang på en backup som ikke var tatt ned av hackerne. Det aller, aller meste av data for øvrig var tatt, så vi hadde basically en backup igjen som slapp unna. Så der hadde vi nok en smule flaks, og det var viktig. Det ble også diskutert tidlig med disse ekspertene fra driftspartneren vår. Hva gjør vi hvis og når hackerne tar kontakt i forhold til løsepenger? Og da ble vi tidlig enige om at vi prinsipielt ikke skal betale løsepenger. Og det er klart, når du vet at du har en backup, så kan man ta den beslutningen. Hvis man ikke har noe backup i det hele tatt, så må man kanskje tenke nøye gjennom det. Så jeg vil vel ikke si at, altså, jeg har en viss forståelse for at noen velger å gjøre det. Videre fordelte vi IT-ressurser. Vi har ikke noen store IT-avdelinger og sånt i Jaffelsø, men noen av oss som jobber litt med IT i Jaffelsø gikk i gang med å friskmelde en og en laptop. Vi fikk en kjapp innføring i hvordan det skulle gjøres, og software. Og så delte vi driftsleverandøren vår seg i to med en større gruppering med teknikere som begynte med å reetablere driftsmiljøet sikkert og bruke backup-data for å reetablere løsningene våre. Også et mindre team som gikk i gang med etterforskning for å undersøke hva er det som har skjedd. Er det noen fare for at inntrengerne kan komme inn igjen? Er det lagt gjennom bakdøra? Sånne ting. Og skulle prøve å dokumentere det så godt som mulig. Så før klokka to samme arbeidsdag så var alt av laptoper friskmeldt. Alle eksterne skyløsninger var friskmeldt og opp og gå. Vi hadde Office 365 i drift. Vi hadde flyttet Mail Exchange server fra lokal lokasjon og opp i sky 2 måneder før angrepet. Sånn at alle vanlige kontorstøttefunksjoner sånn, fungerte mer eller mindre normalt samme dag. Fasen etterpå ble jo mer å komme tilbake i vanlig normal drift. Da er det å få gjenopprette alle disse driftssystemene vi har, og ja, få lagt inn igjen backup-data, det er en del konfigurasjon og så videre, så det er noe som fort tar litt tid. Så det gikk for noen uker der før de fleste systemene var helt opp og gå igjen. Varsling av datatilsynet, rutinemessig. Vi politianmeldte forholdet til lokalt politi, men der ble det henlagt etter 3 dager eller noe sånt. Og så var vi i kontakt med Kripos sin cybercrime unit. De har en egen enhet, viste det seg, som jobber med denne type hendelser, og de tok kontakt med oss på bakgrunn av medieomtale. At de hadde snappet opp at vi hadde vært utsatt for dette angrepet. Denne rapporten som vi har fått fra response uniten, fra driftspartneren vår, har jo avdekket hvordan dette angrepet kunne skje hos oss. Og veldig mange i avfallsbransjen har jo spurt, var dette et målrettet angrep mot bransjen eller mot Avfallsør? Og har vi noen grunn til å bli ekstra bekymret? Det tror jeg vi kan konkludere med at det ikke var. Altså, de har benyttet såkalt botnet-scanning, altså generell scanning av internett etter sårbarheter, og fant sårbarheten hos Avfallsør. Så jeg tror vi trygt kan konkludere med at det ikke var et bransjespesifikt angrep på noen måte. Avfallsør hadde da en eksponert RAS-tjeneste på domenekontrolleren vår. Altså det brukes til VPN-oppkobling for en tredjepartsleverandør som er inne og gjør vedlikehold på sin programvare på en av serverene våre. Og der viste det seg også at det lå en gammel domeneadministratorkonto som sannsynligvis er lagt inn via en eller annen service eller tjeneste automatisk i år 2000, nærmere bestemt i juli 2000, uten at noen egentlig har visst at den var der en gang. Og den lå med et veldig svagt passord, så det var en særdeles dårlig kombinasjon, som gjorde at det var lett for angriper å komme inn og få tilgang til domenekontrollere og som administratorbruker. Som nevnt så var det da angrepet i 1 time og 15 minutter, da rakk angriperne å deaktivere brannmurer og antivirusprogrammer. De kjørte en rekke forskjellige skript som slo ut det meste av forsvarsverket vi hadde, og fikk installert og spredt ut den programvaren de brukte som heter Medusa Locker, som er en sånn relativt kjent krypteringssoftware. Angrepet ble også sporet tilbake til Dublin i Irland uten at det de bruker jo selvfølgelig VPN-tjenester disse angriperne også, så det er en helt ordinær bedrift som leier ut VPN-tilgang.
som vi klarte å spole til. Det kunne ha gått veldig mye verre. Så sånn sett så vil jeg vel si at vi slapp relativt billig unna, tross alt i Avfall Sør. Og hvorfor det skjedde, det er en blanding av flere ting. Vi har jobbet med en IT- og digitaliseringsstrategi som ble vedtatt av styret i Avfall Sør i september 2019. Så vi hadde flyttet filserveren vår. Vi hadde tidligere en sånn god gammeldags filserverstruktur med G-kolon og C-kolon og så videre, som vi hadde flyttet med frist 1.1.2020, altså en måned før angrepet, opp i SharePoint og Teams. Vi hadde flyttet Outlook, som jeg nevnte i sted. Vi hadde hatt en gjennomgang av backup- og replikeringstjenestene på sen høst 2019, og det var i replikeringstjenesten vår at vi fant en backup som var uskadet. Vi hadde innført, eller har jo hatt det lenge, men hadde hatt økt fokus på å slå av datamaskiner, for eksempel når vi går fra jobb. Det berget mange laptopper fra å bli ødelagt. Vi hadde også oppgradert deler av maskinparken vår med nye laptopper. Så når vi tok i bruk Office 365, så var det viktig å få ned antallet gamle stasjonære maskiner og heller ha flere laptopper. Så vi hadde hatt ekstra satsing på det. Og så hadde vi et gammelt og uoversiktlig miljø. Altså, når det kommer en inntrenger fra utsida som ikke er vant til å være inne, ikke har vært inne hos oss før, og vi har 20 år med gammel moro, så er det rett og slett vanskelig å orientere seg. Så der kan det nok også ligge litt deler av forklaringen til at ikke alle backupene ble slått ut. Vi er jo blitt påvirket selvfølgelig av dette her, og har en helt annen bevissthet og fokus rundt sikkerhet i alle deler av organisasjonen. Vi får fryktelig mange henvendelser nå til IT knyttet til er det trygt å åpne denne e-posten her, jeg har fått et vedlegg jeg lurer litt på og så videre. Så folk er veldig mye mer forsiktige enn de har vært før. Og så har vi selvfølgelig ikke bygd opp alt igjen på samme måte som det var. Sånn at vi har en helt ny arkitektur hvor vi på en måte har hatt fokus på og tenkt igjennom og tatt hensyn til sikkerhet. Det står i høysetet i ny arkitektur hos oss, naturlig nok. Vi har også kontroll på alt av brukerkontoer. Det kan ikke skje noen gang igjen at det ligger en administratorkonto åpen i årevis som ingen vet at det er der engang. Sånn at der har vi også hatt en ordentlig rydding og god kontroll på det. Vi har en rammeavtale med et sikkerhetsrådgivningsfirma som bistår, og vi har gjennomført en ordentlig ROS-analyse og utarbeidet en tiltaksliste over tiltak spesielt på litt lengre sikt. Sikkerhetsnivået. Og så har vi i gang en konkurranseutsettelse for ny driftspartner. Vi er fornøyd med driftspartneren vi har, men den avtalen vi har hatt var 20 år gammel eller noe sånt, og den var liksom ikke tilpasset driften vår i dag, behovene våre i dag. Så den skal publiseres nå før 1. juli, og så skal vi ha en ny driftspartner, eller i hvert fall en ny driftsavtale, som skal regulere ansvar og sikkerhet og detaljer på et helt annet nivå enn vi har hatt før. Og så har vi et mål om at eget datarom skal avvikles så fort som mulig. Mange er jo skeptiske til skyløsninger i forhold til sikkerhet og sånne ting, og vi skal vel ikke påberope oss at vi er Norges fremste eksperter på dette, men erfaringen vår er jo at alle tredjepartsløsningene våre i denne hendelsen her ble uskadet av angrepet. Og da har vi jo satt bort og fragmentert mindre risiko. Vi har satt en løsning her, en løsning der, driftes av profesjonelle aktører med høyt fokus på sikkerhet. Så vi tror ikke det er noe mindre sikkert å ha mye skybaserte løsninger fra tredjepartsleverandører framfor egne datarom. Og så sånn kort om erfaringspunktet, hva kan bransjen lære av dette her? Jeg tror ikke det som sagt er et bransjeproblem, det er et generelt problem, men veldig viktig med oversikt og kontroll, både på teknisk infrastruktur og brukerkonto og sånt, ha riktig tilgangsstyring, ha gode rutiner og høyt fokus på brukere. Uansett hvor mye du investerer i sikkerhet, så vil det aldri være tryggere enn det svakeste ledd. Så hvis du ikke har ansatte som er bevisst på dette her, så tror jeg det er vanskelig å beskytte deg nesten uansett hva du gjør av tekniske grep. Jeg tror det er viktig å gjennomføre en ROS-analyse,
få hjelp av profesjonelle aktører til det hvis man ikke har det innholds, for å få ordentlig oversikt over hvor er sårbarheten vår i dag, og hvor sikkert er det hos oss i dag. Og når det gjelder selve angripet, altså, som jeg sa, jeg tror det er vanskelig å gardere seg 100% mot at man kan komme i en sånn situasjon, så da tror jeg det er viktig at man har planlagt for at man kan ende opp i en sånn situasjon og ha en kriseberedskap. Og da er det viktig å ha noen rutiner på plass, kanskje ha en oversikt på forhånd over kritiske systemer, hvilke systemer er det viktigste å få opp først igjen. Hvordan skal vi kommunisere med hverandre? Det er kjempeviktig å ha kommunikasjonslinjer internt når noe skjer. Og kanskje ha en kriseboks. Penn og papir var hovedverktøyet vårt i 6 timer, 29. januar i år. Kanskje hatt en laptop liggende frikoblet fra nett, så du visste at den var trygg å bruke. I en sånn boks eller noe sånt. Og så er det viktig med intern informasjon, spesielt de første timene. Vi informerte mye, men har likevel sett i ettertid at det var en ting vi kunne gjort enda mer. For folk sitter jo litt lamslått, litt redd, bekymret og vet ikke hva som skjer. Så det å informere veldig hyppig underveis internt er viktig. Og så har jeg blitt utfordret fra flere, hvordan kan vi stoppe dette her? Og som jeg sier, så tror jeg hverken dette er et bransje, altså noe bransjen kan gjøre for å stoppe. Jeg tror ikke det er noe Norge kan gjøre for å stoppe. Dette tror jeg er et stort globalt problem som vi må ha et internasjonalt koordinert tiltak hvis vi skal på en måte klare å komme problemet til livs. Så en mulig vei å gå kunne jo være kanskje å se på et lovverk hvor vi sier at vi innfører et forbud mot å betale løsepenger. For da vil muligens en del av inntektsgrunnlaget og ja, interessen for denne type angrep avta. Hvis det ikke er noe penger i det, så er det vel grunn til å tro at det kanskje blir mindre av det. Yes. Takk for oppmerksomheten. Det var det jeg hadde tenkt å si i dag. Tusen takk skal du ha. Dette er jo litt skummelt og veldig trygt å lære mer om og høre mer om, i stedet for at det bare er masse løse, skumle tråder. Er det kommet inn noen spørsmål som trengs oppklaring? Vi kan jo, det har kommet inn et spørsmål som fra Johannes Grobben. Hvorfor fantes det bare en backup? Hadde dere ingen offsite backup eller for eksempel en tape i en safe? Jo, vi hadde flere backuper, men de var ikke konfigurert og satt opp på tilstrekkelig sikker måte, så de var også tatt i angrepet. Så vi hadde, altså det var en hel rekke ting som gikk galt og som ikke var godt nok, skal vi si, strukturert arkitektur, sikkerhet, tilgangsstyring og så videre. Så vi hadde flere backuper, men de var tatt ned og kunne enkelt tas ned av hackerne på den samme påloggingen. Så det var den ene vi hadde i replikeringsløsningen vår som berget oss. Så litt flaks. Jeg tipper det er flere som noterer seg flittig her for å få med i beredskapsplanen og videre. Men altså, tusen takk til deg, Trond. Du er med oss videre, men en ting er hva du, Trond, kan fortelle oss om hva som skjedde i Japan Sør, men neste gang så er det en annen smarting som finner en helt annen metode. Og da er spørsmålet, hvordan kan vi forberede oss? Dette er det Roar Thon fra Nasjonal Sikkerhetsmyndighet som skal fortelle oss mer om. Er du klar til å dele skjerm og innsikt, Roar? Det er jeg. Vil du at jeg skal fortelle folk hva NSM er for noe? Ja, det kan du kort gjøre. Ok, mens du også skal dele skjerm. Altså, jeg har jo da googlet, og nå skal jeg holde tunga rett i munnen. Det er Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, NSM. Det er et fagorgan for forebyggende sikkerhet og sikkerhetsmyndighet etter lov om nasjonal sikkerhet, også kalt sikkerhetsloven. NSM skal gi informasjon, råd og veiledning om forebyggende sikkerhetsarbeid. Nasjonalt cybersikkerhetssenter, NCSC, ble etablert i 2018. Senteret bidrar til å beskytte grunnleggende nasjonalfunksjoner, offentlig forvaltning og næringsliv mot cyberangrep. Jeg tror bare at du er klar for å gi oss en liten wake-up call om hva som virkelig er datasikkerhet.
Det jeg. Jeg håper ikke folk somna etter forklaringen om hvem vi er. Det jo veldig sånn byråkratisk skrevet. Men jeg skal snakke litt om digital sikkerhet på et perspektiv som jeg håper dere forstår, samtidig som jeg ønsker å løfte det litt vekk fra bare dette med kryptovirus. Og så synes jeg eksemplene, som, altså hendelsen som Trond beskriver, er utrolig godt beskrevet. Og så kan jeg i hvert fall legge til at dette er faktisk en av de positive historiene, faktisk, når man først blir rammet. Man ønsker jo selvsagt ikke å bli rammet, men når det første skjer, så har nok egentlig Avfall Sør kommet veldig godt ut av dette her enn opplevelsen til veldig mange andre. Men jeg ønsker å ta tak i en ting som er litt rundt sikkerhet, fordi når vi snakker om digital sikkerhet, så er det faktisk viktig at vi forstår at de tingene vi egentlig er ute etter, når vi forsøker å sikre verdiene våre og så videre, så er vi ute etter å rett og slett skaffe oss tre ting. Vi ønsker oss konfidensialitet, integritet og tilgjengelighet. Vi ønsker å hindre andre å se ting de ideelt sett ikke skal se eller høre eller lese om. Og så ønsker vi at ingen tukler med dataene våre eller andre ting, sånn at vi selv kan stole på det. Og så ønsker vi at dette her er altså mest mulig tilgjengelig for oss når vi trenger det. Og for de aller fleste av oss er dette i et sånt 24-7 perspektiv. Men når det gjelder måten vi tenker på sikkerhet på i Norge, så har vi dessverre hatt en tendens til å tenke på konfidensialitet som det aller viktigste. Gud, hvor skummelt det er dersom noen kommer inn og får lest et eller annet de ikke skulle. Men etter hvert som vi har tatt i bruk teknologien, så ser vi rett og slett at behovet vårt for faktisk rett og slett at ting fungerer er altså så ekstremt. Altså, vi hadde på ingen måte kunne kommet så godt ut av krisa som altså pandemien nå har vært, dersom vi ikke faktisk hadde teknologi til at folk faktisk, i hvert fall de som kunne sitte på hjemmekontor og løse arbeidsoppgavene sine. Altså, hadde ikke teknologien vært der, hadde ikke den fungert sånn som den gjør, så hadde dette vært en krise. Og det er klart at når vi da snakker kryptovirus og den type ting, så er det nettopp noe som rett og slett stanser potensielt all tenkelig drift, og ingenting fungerer. Og det er ikke der for at noen skal komme inn for å lese et eller annet de ikke burde ha lest, det er rett og slett at arbeidsplassen din ikke fungerer den dagen. Og så er det et par andre viktige ting å tenke på, og Trond toucha faktisk litt inn på det. Det er å faktisk forstå at det aller meste som skjer, altså for å si det da, alle sammen av oss, vi er et digitalt mål. Vi har en eller annen form for digital tilstedeværelse som privatpersoner, som bedrifter, gjennom også det vi gjør rent digitalt. Så det er ingen sånn som kan si at ja, men vi driver bare med dette, vi og ingen er interessert i oss og så videre. Det er ikke sånn det fungerer. Fordi, og her kommer et ganske viktig poeng, mener jeg, det aller meste av det som skjer på nett, det skjer helt tilfeldig. Fordi det viser seg bare å være mulig. Det er altså ikke noe, altså de som eventuelt har kommet inn hos deg, vet ikke hvem du er, hva du driver med, hvor du egentlig befinner deg. De har rett og slett bare konstatert at det var mulig å komme inn den dagen, og så utnytter de den situasjonen rått for å altså enten tjene penger eller gjøre andre ting. Vi ser faktisk, og har opplevelse på, trusselaktører eller hackere, som man også kaller det, som kommer inn i steder i norske virksomheter, som vi absolutt ikke ønsker at de skulle komme inn. Men det er veldig tydelig at de faktisk ikke vet hvor de har kommet inn og til hvilke verdier de faktisk har nådd. Men de greier bare å komme inn, men så vet de ikke helt hva de skal gjøre med det. Og så er det selvsagt en annen side av dette her, og det er at noen ganger, altså, og det er ikke bare sånn en eller to, det skjer jo mye av dette også, så handler det faktisk om hvem du er, hva du driver med, og at dette er betydelig mer målrettet, planlagt og så videre, med kanskje en litt annen tilnærming til hva man ønsker å oppnå. Men altså, det er så lett for oss når vi da kanskje går og tenker den tanken at ingen er interessert i meg, sånn rent digitalt. Fordi det hamner jo veldig fort i den fella som jeg ofte bruker. Og, altså nå ser jo ikke dere min PC som jeg bruker når jeg er ute og holder foredrag, som jeg gjør ganske mye. Men ikke sant, min laptop, som jeg da bruker mye ute og holder foredrag, den inneholder i realiteten ingen hemmeligheter. Den har liksom ikke noen verdi. Og det er så enkelt for meg å si at ja, men herregud, den er jo ikke farlig. Jo, den er faktisk det, fordi den representerer den første altså, trappetrinnet inn til betydelige verdier, dersom den blir infisert, og så bruker man det å hoppe over til helt andre verdier. Bare ved at noen har sendt meg en e-post til min konto og så videre, og så er det starten på noe.
Og så da de som holder på med dette her, de eksperter når de får det første fotfestet til å hoppe til ting som har helt annen verdi. Jeg husker første gang jeg brukte det bildet her av vinglasset og vannglasset, så bomma jeg litt, for jeg hadde foredrag hos Oslo Vann og Avløp, som stilte meg kritiske spørsmål om jeg virkelig mente at vin hadde høyere verdi enn vann. Og det klart at i et samfunnssikkerhetsperspektiv så det sannsynligvis vann som har høyere verdi. Og så får den enkelte kanskje overlate litt til seg selv og gjøre de vurderingene. Men det vi ser totalt sett fra oss i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, sammen da med etterretningstjenesten og politisikkerhetstjeneste, også da politiet, er at vi i mange år gjennom våre rapporter sier dette. Altså, vi ser en betydelig aktivitet mot norske interesser, og de som da virkelig utgjør de aller største altså truslene mot Norge, det altså statlig etterretning, altså andre land, og da snakker vi veldig målrettede ting. Og så det kriminelle aktører som gjør altså dette for å tjene altså penger og har altså en rekke andre motiver, hvor det litt mer tilfeldig om hvem de da rammer. Men vi ser massive forsøk på å stjele informasjon, endre på ting altså som vi absolutt ikke skal ønske skal endres i samfunnet vårt, hindre funksjonalitet, altså tilgjengelighet for eksempel, og ikke minst altså forsøke å påvirke oss. Og for å eksemplifisere dette her, så har jeg valgt liksom fire saker bare for å ta dette liksom tripp, trapp, tresko. Og når vi da snakker om fremmede stater, den type ting, hva gjør de mot, altså for eksempel mot norske interesser, så greia her at det skjer veldig mye som ikke dere som innbyggere i Norge nødvendigvis får lest om eller hørt om på Dagsrevyen eller og så videre, fordi man altså av ulike årsaker legger lokk på det. Hvorvidt det lurt eller ikke skal jeg komme litt tilbake til. Men en av de sakene dere sannsynligvis har fått med dere rundt det vi kan si liksom sånn statlige aktører, det det alvorlige dataanbruddet Helse Sør-Øst, som nå ligger et par år tilbake. Altså, dette er ikke en tilfeldig hacker som kom inn den dagen som da liksom begynte å rote rundt. Dette altså en målrettet operasjon av betydelig, altså aktører med betydelige ressurser, kompetanse og vilje til å gjøre det de forsøker å gjøre. Og så har vi da et klassisk, godt kjent eksempel, altså en virksomhet med størrelse som Hydro, som da blir utsatt for akkurat det samme i realiteten som Avfall Sør ble utsatt for. Men dette altså koster Hydro nærmere en halv milliard, det vel summen de er oppe i nå. Og dette er kritisk. Men hvorvidt dette da er målrettet eller ikke, det kan man også diskutere til sola går ned, uten at man sannsynligvis blir enige. Men det rammer allikevel en virksomhet med de ressursene som faktisk Hydro hadde. Og så det helt vanlige norske bedrifter, som i dette eksempelet, en bedrift på Ørstad med ca. 20 ansatte, som taper 735.000 kroner. Og det gjøres rett og slett ved følgende måte. Dette bedriften markedsleden i Europa på sitt produkt som de leverer. For å levere produktet sitt de avhengig av en komponent som de skal få fra en tysk fabrikk. Tyskerne de fakturerer norske selskapet via e-post. Og noen kommer seg da inn i e-postserveren, fanger opp e-posten, endrer på kontonummeret som fakturaen skal innbetales til. Bedriften i Norge fanger opp at kontonummeret er endret. Men de sender e-post til Tyskland og tror at den ender opp på den tyske fabrikken med spørsmålet har dere endret kontonummer, og får selvsagt svar tilbake fra kjefteringen at ja, det har vi. Så betaler man reelle fakturer basert på reelle leveranser over en 3-månedersperiode som ender opp i 735.000 kroner i et reelt tap. Altså, dette i verste fall kroken på døra, og dette kan jeg helt klart si, dette bare toppen av isfjellet i forhold til hva norske virksomheter rammes av i dag. Og så går det helt ned til oss som enkeltpersoner, som blir utsatt nærmest daglig for ulike svindelforsøk. Altså liksom helt ned til Monique på 84 år som får e-post med påstand om at noen har noe video av henne fordi de hacka PC-en hennes, og hun har video av henne mens hun ser på nettporno og onanerer, og hun får 48 timer på seg til å betale 10 000 kroner eller mer hvis ikke blir denne videoen sendt til alle hennes venner og bekjente. Monique på 84, hun tar dette med knusende ro og går til Tønsberg Blad i stedet for å informere om at dette skal man ikke falle for. Men vit at i en aldersgruppe som da ligger på tror jeg sånn 18-24 i en nylig undersøkelse, så sier 16% at de har utbetalt penger til svindlerne basert på disse påstandene, som i realiteten tull og tøv. Det rett og slett bare en påstand de setter fram via e-post.
Så dette rammer oss I veldig ulike lag, og det altså utrolig mye som kan skje. Og for å ta det litt tilbake igjen til dette med løsepengevirus, da, som man kan kalle det, så det en ting som jeg synes jeg må nevne. Fordi vi har altså det en nylig undersøkelse igjen, hvor norske bedriftsledere sier at de heller vil betale kjeltringene dersom bedriften deres blir rammet, enn å satse på sikkerhet. Det for oss en ekstremt snever tilnærming til alt det som kan ramme deg rent digitalt. For da fokuserer du bare kun på at det kun kryptovirus du I realiteten har en plan for, mens resten har du sånn sett ikke sikret deg mot. Fordi det utrolig mye der ute som kan ramme deg, som går langt utover løsepengevirus. Og så også diskusjonen hvorvidt det smart å betale eller ikke. Jeg har full forståelse for de som føler at nå det krise I virksomheten vår. Jeg nok ikke like sånn at jeg heier på det Trond nevnte med å gjøre det ulovlig å betale, fordi det igjen vil gjøre det problematisk at man faktisk åpne om hva man faktisk utsettes for, nettopp sånn at vi faktisk kan sitte her og nå og snakke om det og dele om det, fordi å skape den forståelsen at vi faktisk nødt til å håndtere dette her, og det vi nødt til å gjøre uansett, den vil være skadelidende dersom man gjør det ulovlig å betale seg ut av den type problemer. Men når man skal sikre seg, så det viktig å tenke på at dette ikke bare handler om teknologi. Det handler om samspillet mellom oss som mennesker og teknologien. Det handler også ikke minst da, om prosessene vi har her. Og jeg ønsker å bruke en slide som egentlig for meg beskriver litt sånn, hva bør en virksomhet ha og fokusere på? Og hvis vi tenker oss at vi får en hendelse, som vi sånn sett egentlig ikke ønsker å få, men det kan jeg nesten love dere, på et eller annet tidspunkt så vil dere, I det daglige så avviser virksomhetene deres sannsynligvis enorme mange forsøk på å gjøre et eller annet. Så sikkerheten fungerer til en viss grad. Vi håndterer utrolig mye I samfunnet vårt I løpet av et døgn på ting som kunne hatt ekstremt skade dersom noe hadde skjedd. Men når vi da får en hendelse, så da spørsmålet, hvordan håndterer vi den? Da man altså nødt til å være I stand til å I hvert fall forsøke å hindre skadevirkningen av den. Altså rett og slett forstå situasjonen, analysere den og håndtere den. Og så trenger man faktisk å dele informasjon om den, om det internt I egen virksomhet, ut til samarbeidspartnere, underleverandører, folk som skal hjelpe en og støtte en, viktig. Og så må man faktisk være I stand til å dele den type informasjon på en måte som gjør at de som mottar den faktisk forstår hva de faktisk mottar. For det har vi opplevd og har lært mye av I mange, mange år, at vi kanskje ikke har vært like gode på å informere godt nok til virksomheter som kanskje ikke fullt ut har samme kompetanse som det vi har eventuelt, når vi varsler om noe. Og så må noen faktisk gjøre noe. Satt på spissen så må det faktisk til slutt være noen som går inn på serverrommet og gjør et eller annet, enten I digital forstand eller I fysisk forstand. Så virksomheter nødt til å ha en evne til og detektere, rett og slett fange opp at noe forstår, altså at noe skjer, så må man ha en evne til å håndtere den situasjonen. Så må man ha en kommunikasjonsevne til faktisk da å kunne kommunisere, enten om det I en beredskapssituasjon, kommunisere ut til alle sine ansatte. Og man må ha altså kunnskapsevne, faktisk da altså evnen til å forstå, motta informasjon, dele informasjon, og faktisk forstå hva det man som faktisk skjer. Og så må man ha handlingsevne. Og da kommer vi til noe som ganske vesentlig. Fordi dette rammes, altså dette altså saker som skjer avfall sør, det skjer Hydro, det skjer Helse Sør-Øst, det skjer altså utrolig mange ulike organisasjonsstørrelser og så videre. Det utopi å tro at de aller fleste norske virksomheter I dag, ut fra hvor store de, eller små de måtte være, skal ha ressurser og kunnskap til å gjøre alt det selv. Så når Trond nevner dette med å gå I skyen, så tror jeg veldig mange ble overrasket når vi allerede for mange år siden sier at for de aller fleste norske virksomheter, så får de sannsynligvis bedre sikkerhet ved å gå I skyen, for du lener deg på profesjonelle aktører som har nettopp altså samlet sett kompetanseressurser til å sikre dette på en helt annen måte enn hva dere sannsynligvis selv vil ha ved å ha ting stående nede I en eller annen kjeller i egen virksomhet. Så noe av det viktigste man bør gjøre, det rett og slett å spørre seg selv, hva skal du gjøre selv, og hva skal andre gjøre for deg? I dette perspektivet. Og det ganske lurt å ha gjort på forhånd før noe virkelig skjer.
Og så ønsker jeg å sette fokus på noe helt avslutningsvis, som jeg også mener viktig, og Trond nevnte også noe av dette her selv. Altså, de ansatte her er ekstremt viktige. Uansett om de skal drive med, altså om de er teknologer eller hva det er ikke det det snakker om. Ansatte i seg selv er veien inn til altså bedriftens verdier. Fordi hovedleveransen her, den skjer, altså når man forsøker å gjøre noe, den skjer fortsatt via e-post. Vedlegg, linker, eller altså rett og slett en e-post som ber oss om å gjøre et eller annet vi ideelt sett ikke skulle ha gjort. Og vi ligger altså i verdenstoppen på å bli svindlet på e-post, hvertfall sånn, som enkeltindivider. Så til tider så kan vi være litt for lettlurte i forhold til hva jeg skulle ønske at vi ikke var. Så vi er nødt til å sørge for at ansatte faktisk får kunnskap, motivasjon og en situasjonsforståelse på en måte som gjør at sikkerheten må rett og slett bli bedre. Så etter en sånn opplevelse som Trond og de var igjennom, så er jeg jo ganske overbevist om at den er ganske oppdragende og skaper en helt annen bevissthet. Men da må jeg også faktisk si at åpenhet rundt at den hendelsen faktisk har skjedd, er faktisk i seg selv viktig. For jeg er en av de som blir sendt rundt omkring i Norge til kanskje små og store virksomheter som har hatt alvorlige hendelser, og jeg er der for å snakke til alle ansatte hva de kan gjøre og motivere det litt og så videre. Men jeg får ikke lov til å snakke om hvorfor jeg er der. Fordi hendelsen i seg selv er ikke kjent i virksomheten som sånn, men kun ledelsen som vet om den. Og det fratar man selv, altså seg selv, utrolig mye krutt til å skape den bevisstheten som kanskje ideelt sett bør være der, for at man da skal, altså igjen, kunne øke sikkerheten i virksomheten. Og så er det viktig å tenke på når man driver med den type ting, og skal kommunisere til ansatte rundt dette her, at de aller fleste, de er ikke interessert i dette her på samme måte som teknologer eller sikkerhetsfolk er. Så man må velge litt i forhold til hvordan språk man bruker, og man må bruke ulike motivasjonsfaktorer på hva er det vi snakker om her da. Jo, i verste fall så er det faktisk at bedriften kan gå over ende, altså satt på spissen. Det går ut over omdømme, det går ut tillit, altså det går ut over produkter vi forsøker å levere. Så det å være i stand til å forklare internt hvorfor trenger man å beskytte seg, motivere for hva konsekvensene faktisk er, og ikke minst da kommunisere hva som skjer i virksomheten, er ekstremt viktig. Og så er det en greie her. Vi driver allerede med sikkerhet. Den enkelte driver faktisk allerede med sikkerhet. Men det problemet er at vi ofte ikke tenker på at det er sikkerhetsarbeid vi utfører. Så nå har jeg kanskje ikke noe spesielt eksempel til dere og deres bransje, men jeg pleier å si at okay, hvis jeg ringer HR-folk i deres virksomhet, da, og så sier jeg bare at hei, det er Roar fra Oslo som ringer, jeg lurer på om jeg kunne få en liste over de 10 best betalte personene på arbeidsplassen deres. Jeg får jo ikke det. Jeg håper i hvert fall ikke jeg får det. Men de som da avviser det hos meg, noen av de vil sågar kunne vise til kanskje en sentral lovbestemmelse som gjør at jeg ikke kan få det, eller de rett og slett sier at det er bare sånn vi gjør det her hos oss på Avfall Sør eller noe annet, så du får det ikke. Og det er liksom greit, men i det vi legger på det her øret, så har folk en tendens til å ikke tenke på at de nå har jo utøvd sikkerhetsarbeid, noe de faktisk har. Men de har bare gjort jobben sin. Så det er snakk om egentlig å få dem til å forstå at dette her er noe de allerede gjør, at man kanskje også trenger å få dem til å gjøre litt mer av dette her. Så da har jeg vært igjennom noen tanker rundt dette med sikkerhet, fort og gærlig på sånn røffelig tid, håper jeg. Og så er jeg også åpen for spørsmål, så jeg sier takk for oppmerksomheten. Tusen takk skal du ha. Dette her var definitivt en wake-up call, og heldigvis litt håp også, helt på slutten her. Er det kommet inn noen spørsmål direkte til Roar? Ingen spørsmål direkte til Roar, så det var tydelig og klart. Ja. Så bra. Men du er med oss videre. Skal vi se, nå er vi altså kommet til den delen der du som hører på kan dra nytte av andres erfaringer. Og da skal vi kjøre en liten workshop hvor hver for oss skal vi sitte i et par minutter og notere ned egne stikkord til noen spørsmål som kommer opp på skjermen. Vi har fått et par spørsmål fra Roar som han synes at vi burde stille oss. Og deretter skal vi dele og spørre. Så nå kommer det altså et par minutter til ettertanke. Jeg leser spørsmålene også, for dem som ikke leser av seg selv.
Hvordan kan virksomheter selv raskest mulig forbedre sikkerheten sin? Hvem kan hjelpe virksomheter til bedre sikkerhet? Er det noen bransjen kan jobbe sammen om for å bedre sikkerhet? 2 minutter. Da 2 minutter gått, og veldig god TV, men helt tyst, hvor det ikke skjer noe som helst i studio. Men vi skal starte noe som tankene deres har begynt å surre, og vi kjører en liten poll. Spørsmålet har du mottatt e-post som du tror har vært et forsøk på svindel? Er det greit? Ja eller nei? Er det dødt løp? Jeg tror jeg trenger hjelp fra deg, Daniel. Ja, nei, det ganske dødt løp. Det dukker på et par til på nei. 2 stykker totalt. Ja. Men det ja, en ganske stor fordeling opp mot ja, og at folk har mottatt et forsøk på synder. Altså. Det helt klart. Da skal vi se... generere resultatene her. Ja. Og da ser vi at det 85% har sagt ja, at de har mottatt det, og 15 har sagt nei. Så det jo ganske overleggende. Nå jeg litt spent på om de 15 har supre sikkerhetssystemer som gjør at de faktisk ikke har mottatt, eller om de har mottatt, men ikke skjønt det. Ja. Det viser seg. Nå vi altså veldig spent på hva dere har notert dere til disse spørsmålene. Hvordan kan virksomheten selv raskest mulig forbedre sikkerheten sin? Jeg ønsker faktisk innspill fra dere. Og hvem det som kan hjelpe virksomheter til bedre sikkerhet? Jeg vet at Apple Sør hadde sin driftspartner, men alle kan vel ikke bruke den. Og det noe bransjen kan jobbe sammen om for å bedre sikkerheten? Og det kommet inn noen... Vi har ikke fått noen kommentarer helt enda, men kanskje Trond eller Roar har lyst til å kommentere de spørsmålene som vi stilte først, så for å sette i gang diskusjonen. Ja, jeg kan jo begynne, for jeg har jo stilt noen av de selv egentlig, så det er jo en fordel å stille spørsmål man selv kan svare på. Altså, det veldig mye man selv kan gjøre. En av de første tingene som jeg vil si rett og slett å få oversikt over hva dere har. Hva dere har av utstyr, maskiner, systemer? Det opplever vi dessverre alt for ofte, at man gjør kanskje en del oppgraderinger, og man kjøper nytt og så videre, og så viser seg likevel at man har
et eller annet gammelt system som står og pumper og går et eller annet sted. Man har en PC der som man ikke helt vet hva gjør en gang, og man ingen tør å slå den av, og han som egentlig brukte den og kunden, han har sluttet å gå på med en pensjon, eller hva det måtte være. Og ofte så ser vi faktisk at det er det gamle utstyret, den tingen man ikke har fullt ut kontroll over, som da ofte da er det som også skaper problemer. Og Trond nevnte blant annet dette her med administrasjons, altså admin-kontor og så videre. Helt normale, grunnleggende sikkerhetstiltak som å se på oppdateringsrutiner, tilgangsrettigheter, hvem er det som har lov til å gjøre hva? Altså når 60% i virksomheten går rundt og har også fulle administrasjonsrettigheter i systemene, så er det sannsynligvis også alt for mye, og det, nå snakker jeg reelle tall her som vi dessverre opplever. Så når de blir kompromittert, altså deres konto blir kompromittert, så har de altså rettighetene til å gjøre alt i hele virksomheten. Backup nevnte også Trond. Jeg synes det er ganske fascinerende, fordi jeg har drevet denne bransjen over, at når vi da fikk data, så var en av de viktigste mantraene fra sikkerhetsbransjen, det var å ta backup, ta backup, ta backup, ta backup. På et eller annet tidspunkt så forsvant det bare. Så var det liksom noe man gjorde, og så har blant annet kryptovirus og løsepengevirus vist at ja, man har hatt rutiner for å ta backup, men man har ikke testet hvorvidt det er mulig å sette seg tilbake og bruke backupen til faktisk da å komme tilbake i drift igjen. Så det er, backup har fått en renessanse, vil jeg si, og det å se liksom på det også. Men ikke minst, det jeg sa om, og det er jo ikke noe sånn quick win-greie, men å ha klart for seg, hva skal man gjøre selv, og hva skal andre gjøre for deg, er ekstremt viktig. Gjør de vurderingene. Det trengs kompetanse, men kanskje ikke først og fremst IT-kompetanse, men det som Trond var inne på, dette med å anskaffe de riktige IT-tjenestene. Og Trond, du var inne på at dere har en anskaffelse nå. Er det noe andre i bransjen kan lære litt av hvordan man kjøper inn en god tjeneste? Ja, altså jeg kjenner jo ikke godt nok til status i bransjen generelt, da, men for vår del var i hvert fall en del av problemstillingen av dette med at avtalen var veldig gammel, og vi som oppdragsgiver trodde at en del av operasjonene, sikkerhetspatching, en del av kontroll på brukerkonto, en del av disse oppgavene her ble ivaretatt av driftspartner. Mens driftspartner hadde en annen oppfattelse av det. Så det å være sikker på at den avtalen man har mellom partene er god nok, at den regulerer klart hvem har ansvaret for hva, og det Roar er inne på, at man faktisk har testet at det faktisk fungerer, disse backupene og disse replikeringstjenestene man har gående, er viktig. Og så er det også, som Roar nevnte, at i hvert fall for vår del så var det mye gammel historikk og mye gammel moro som har vært med selskapet egentlig helt fra vi var kommunal. Sånn at det var ingen av oss som kjente til egentlig godt nok hvordan dette var satt opp, og at det var ja, så sårbart som det var. Det var jo ingen som ante det. Så det var et stort sjokk for oss. Jeg tror jeg er veldig enig med Roar i det han sier, og han er selvfølgelig mye bedre posisjonert til å komme noen gode råd rundt dette enn det er. Men dette med å få oversikt raskt i egen virksomhet, og ha oversikt og kontroll på hvilke brukerkontoer har vi i omløp, hvor er de hen, og sette riktig tilgangsnivå på de kontoene man har, tror jeg er kjempeviktig. Også teknisk infrastruktur, at du har satt opp infrastrukturen din sånn at det blir vanskelig for en inntrenger å slå ut alle systemer og alt du har, men at ikke alt ligger åpent samlet et sted. Og i forhold til hjelp til dette her, så må man jo da rett og slett ta stilling til om man skal gjøre dette selv, enten ha kompetanse selv internt, eller skal ansette den kompetansen som kanskje kan være vanskelig. Jeg tror det er en etterspurt kompetanse hit til sikkerhetsfolk, som kanskje ikke synes at å jobbe alene som eneste IT-ansvarlig i en mindre avfallsbedrift er drømmejobben i forhold til faglig utvikling. Så tror jeg det kan være vanskelig å rekruttere kanskje gode folk til det, så kanskje veien å gå er å kjøpe inn den kompetansen. Og da er anskaffelse og
og avtale kanskje en viktigere kompetanse å ha, at man klarer å bygge opp et godt avtaleverk som regulerer dette på en god måte. God innspill. Nå har det kommet inn noen spørsmål, skjønner. Det har kommet inn en kommentar først og fremst, og så har det kommet et par spørsmål hvis vi rekker det. Her skriver Magnus Mikkelsen at jeg tror kompetanseheving for alle ansatte og bevisstgjøring av mulige trusler og overflater man møter disse på. I tillegg til god kommunikasjon mellom leverandører av tredjeparter og driftspartner. Om man drifter selv og ikke innehar kompetanse på et fagfelt, så bør man sette dette bort til noen som vet hvordan det skal gjøres korrekt. Så det var en kommentar fra Magnus her. Og så har det kommet inn et spørsmål om tips fra panelet. Altså, hva kan vi gjøre nå? Hva kan vi gjøre i dag for å heve sikkerheten på arbeidsplassen vår? Så det tror jeg går rett til Roar. Ja, altså, hvis det er noe dere liksom bare skal gjøre nå med en gang, og avhengig av hvem det er nå som følger med på dette her, om det er folk som har lederfunksjoner, eller om det er folk som driver med drift av denne type ting, og så videre. Men det viktigste spørsmålet jeg ville ha gjort, hvis jeg skulle gjort noe i dag, det ville ha gått og sjekket hvor oppdatert er altså virksomhetens systemer. Altså, kjører det hvilken versjon av Windows 10, eller i verste fall, hva slags XP-versjon er det dere har? Og har dere XP, så ja, skal dere tenke dere godt om. Fordi dette er altså ting som ikke lenger støttes, og det oppdateres ikke, og så den type ting. Så vi ser at jo lenger man venter med å oppdatere, altså enheter, jo større sjanse er det for at de sårbarhetene som man allerede altså, visste om gjennom at det er kommet nye versjoner, blir utnyttet. Så det er for meg quick win nummer én. Gå og sjekk det. Spør hva slags rutiner har vi, og hva er status? Å få med kollegene vil jeg supplere med, og gjennomføre de oppdateringene som stadigvæk dukker opp nede i høyre hjørne på maskinen. Ikke utsett det. Et spørsmål til? Ja, det kan vi ta. Skal vi se. Er det noe spesielt med avfallsbransjen som gjør den ekstra sårbar for slike angrep? Eller at konsekvensene blir store? Det tror jeg Roar også på mange måter kan svare ut mye bedre enn meg, men jeg er fristet til å si nesten tvert imot på en måte, fordi vi sitter ikke på data som har noe særlig verdi for andre aktører. Det finnes mange bransjer, tenker jeg, som har mye mer verdifull data, mye mer sensitive data som enten kan brukes for å presse mer penger ut av det hvis trusselen er lekkasje, distribusjon av sensitive data, eller kan være forretningshemmeligheter og sånne ting. Vi har jo i særdeles liten grad den problemstillingen hos oss, slik som jeg leste dette landskapet. Men igjen er nok Roar vesentlig bedre posisjonert og mener om dette enn meg. Jeg ønsker nok at dere hever blikket litt rann og tenker hva dere faktisk leverer av tjenester i det daglige. Hvis jeg skulle ha vært en utenlandsk aktør som hadde et sterkt ønske om å destabilitere samfunnet, så er det veldig mange ting jeg ønsket å tukle med. Strøm, vann, mat og så videre, men også renovasjon, altså rett og slett forsterker bare problemet. Så ikke undervurder altså betydningen av hva man faktisk holder på med, vil jeg si, hvis man virkelig tenker dette i et større sånn samfunnsperspektiv. Og så er det helt klart at man kan ta diskusjonen hvor mye viktig informasjon har vi og så videre. Men forstå at hvertfall når vi gjelder kanskje en litt sånn stygge del av verden, når vi snakker stat til stat, så er man ofte i et slags sånn puslespill hvor det er veldig mange brikker som samlet sett, hvis man begynner å tukle med det, fører oss i en situasjon som vi absolutt ikke ønsker å komme i som samfunn. Så det er nok egentlig min kommentar til det. Altså det er mulig at det har kommet inn flere spørsmål, men jeg ser også at tiden renner fra oss. Jeg tror vi er nødt til å notere oss de spørsmålene som er igjen, og plukke dem opp igjen. Og det kan godt hende at vi i samfunnsbedriftene skal ta opp disse videre i seminarer og nettverk tiden fremover. Men vi skal i gang med dagens aller siste poll.
Og den jeg veldig spent på, for jeg vet i hvert fall hva jeg ville svart. Daniel, har du pollen klar? Ja, da går det. Har du lært noe nytt i dag? Ja eller nei? Skal vi se. Da har du noe svar. Alle klart å svare, Daniel? Det ja, nesten. Ja, et par sekunder til, så vi i gang. Der, da stopper vi den der. Og så deler resultatene. Ja, og her det igjen som tidligere i dag. Ganske overveldende resultat for ja. Hvorfor det har fått mye på det, virker det sånn. Ja. Så, ja, et par stykker som sa nei, men det Men det er lovende at vi har noen som er spydspisser som, ja. Som kan dette her fra før. Det er noe de også kan gi tilbake med. Og jeg håper absolutt at de er med på å dele erfaringene videre i bransjen. Ja, Svein, det er nyttig å få vite at vi har fått lært noe. Og det er kanskje nå vi skal snakke om denne lenken som vi har tenkt å dele. Som vi håper at folk vil klikke på. Vi får jo håpe at noen tør å klikke nå da. For den lenka som dere får tilsendt nå, den er til evaluering av både TV-seminaret i dag, TV-sendingen i går, og webinarene i går og i dag. Vi har kommet til veis ende, to dager med reportasjer, debatter, foredrag og gode diskusjoner og spørsmål. Dette har vært en helt ny måte for oss i samfunnsbedriften Avfall og Ressurs å jobbe på. Og vi vil takke for godt samarbeid med avfallsbransjen.no. Ikke minst så må vi også takke alle de som har bidratt som altså bidratt i programmene. Det hadde likevel ikke vært mulig å få det uten dere som tilhørere og deltakere der ute. Før vi avslutter så har vi en siste utfordring til dere. Og den er ganske lett å huske, fordi det er 3 + 3 + 3. For det første, når evalueringen kommer, så svarer du innen 3 timer. Det andre tretallet, det står for 3 dager. Innen 3 arbeidsdager har gått, så avtaler du møte med den eller de som kan få deg videre i forhold til det dere vil oppnå. Enten det gjelder datasikkerhet, som vi snakket om akkurat nå, om det er produsentansvar, smittevern eller noe annet. Avtal møte for å komme videre. Og så til slutt. 3 måneder. Hvor er du og dere da? Det er trolig en velfortjent sommerferie imellom. Men se for deg da. Hvor er du og dere kommet om 3 måneder? Er prosjektet dere planlegger allerede i mål? Er datasikkerheten i boks? En ting er jo sikkert, og det er at det er lett å komme til målet hvis dere ser det for dere. Da gjenstår det bare for oss i samfunnsbedriftene Avfall og Ressurs å takke for nå. Så ønsker vi alle en riktig fin sommer.